snart klar for sitt livs største kamp. Med eget kjøpt utstyr kjemper han med kurdiske styrker mot IS I Irak. Han tror slag om Mosul kan bli en kamp på liv og død. De har hatt veldig god tid på å forberede seg. Vi vet at de har lagt ut store mengder eksplosiver på veien vi skal rykke frem på. Og de har minelagt stort sett alle hus I byen vi skal inn I. Så ja, det fare for at jeg ikke kommer hjem I livet eller uskadet. Han har kurdiske røtter og sier han ikke hadde samvittighet til å sitte hjemme da IS rykket frem. Derfor dro den tidligere soldaten I Telemarksbataljonen til Irak som frivillig. Her på basen nord for Mosul har han vært I 2 år. Nå skal han til frontlinjen der han kjemper. Vi må kjøre fort, for langs veien kommer jevnlige angrep fra IS. De så nærme at vi kan høre stemmene deres. Det du hører på radioen der IS. Hva det vi hører på radioen der IS? Det IS, ja. Hva sier de? De prater arabisk, så jeg aner ikke. Kvelden før. Han har siste perm før Mosul-offensiven. Og skal gjøre en viktig forberedelse. Han har bedt en norsk kamerat om å være vittne. Så der da testamentet mitt I tilfelle noe skulle skje. Så det står hvem som arver hva. Og det jeg trenger fra deg underskrift, navn og yrke og adresse. Jeg begynner å kjenne litt på det nå, det gjør jeg. Men samtidig så innstilt på å gå hele veien og gjøre ferdig jobben. Jeg satte meg et mål for 2 år siden at det skal fullføre. Så hvor langt unna IS nå? Du kan se landsbyen deres der borte ved vanntårnet. Ja, der ja. Vi ankommer frontlinjen. IS på andre siden av skyttegraven. Finnes jo folk hjemme I Norge som har stemplet meg som en leiesoldat. Men jeg personlig ser ikke noe galt med det jeg gjør. Her nede så kjemper jeg sammen med de samme styrkene som Norge, det norske forsvaret, trener opp. IS befinner seg I nabolandsbyen vår, som du ser der borte. Nå rykker de fram, men han tror kampen vil bli lang. Før eller senere så vil vi ta Mosul. Spørsmålet hvor mye motstand de vil gi. Hvis de skulle bestemme seg for å kjempe til siste mann, så kan det være at det tar mye lengre tid enn det jeg føler veldig mange tror. Da. Så skal vi hjem igjen til togstreiken. Det ikke aktuelt for regjeringen nå å gripe inn med noe tvungen lønnsnemnd I den streiken. Det sier samferdselsminister Ketil Solvik-Olsen, som også sier at han garanterer at sikkerheten og kompetansekravene blant togpersonell ikke kommer til å bli